Du, mitt navn er Barfar, og velkommen tilbake til en ny video. I dag tenkte jeg skulle gjøre noe jeg ikke har gjort før. Jeg har faktisk aldri gjort før, og det er case opening. Jeg skal åpne fem cases. Operation Vanguard Weapon Cases, som det så fint heter. Jeg har fem cases jeg kan åpne der, det hadde råd til å ha nøkler nå. Og så kommer kanskje den fem resten. Jeg har ti cases som jeg har kjøpt. Og så skal jeg åpne fem av dem, så jeg tenkte bare rett og slett vi kunne starte. Dette blir ikke så veldig lang video, men ok, vi bare kjører på. Det hadde vært så kult om jeg hadde fått den dritbra. Den er ikke så bra. 5-7 Urban Hazard. Den er litt stilig da. Det skal jeg ikke nekte for. Tar den. Ok, kom igjen da, kom igjen, få den bra. Please, nei. MP9 Dart. Det ser også egentlig litt awesome ut. Men, ja. Three to go, ok. Gaben! Give me some goodie, Gaben. Stopp da. Ah, den er i brukernes den, ass. Det ser jævlig rå ut, egentlig. Nei, det er jeg fornøyd over. Jeg skal sjekke verdiene på det jeg får etterpå. Den tar vi. Gaben! Give me some goodie. Nei, ikke en gang til. Ah, det er to han. Den kan få en kompis for meg. Ok, siste case, folkens. Få noe bra. Kom igjen. Ja, en lilla til da, Glock 18 Grinder. Ah ja, det var ikke noe super case-åpning. Vi kan sjekke... Beklager. Du hadde hardt i telefonen min her. Vi kan sjekke verdien på det her. Fire kroner har den vært. Den var ikke vært så mye. Hva med den? Fem kroner. Hva med den? 1,24 kroner. Hva har den vært da? 11. Den da? Nei. Det var ikke noe super case-åpning, gitt. Og jeg beklager, det blir en kort video, men det får bare gå. Det ble en liten case-åpning, så vi håper dere likte den. Og nå skal vi erstatt. Sånn. Så vi håper dere likte videoen, og gjerne legge ned en like, kommenter om dere vil ha flere case-åpning i fremtiden, og gjerne subscribe om du ikke har gjort det. Jeg har nå 224 followers, tror jeg. Subscribers mener jeg. Så ja, tusen takk for at du så på, legge ned en like, kommenter, og abonner, så ses vi snart. Ha det!